Hei du, Bjørn Olav Tveit heter jeg. For 10 år siden så ga jeg ut denne boka, Guide til Norges fugleliv. Den eneste komplette oversikten over de mange flotte fuglelokalitetene i dette landet. 10 år har gått, utrolig mye som har skjedd. Derfor har jeg laget en helt ny utgave. Litt større, betydelig smekkerere, glir fremdeles fint ned i lommen, og med en rekke nye oppdateringer. Mens andre fuglebøker forteller deg hvordan fuglene ser og høres ut, forteller Guide til Norges fugleliv hvor, når og hvordan du finner alle de spennende fugleartene du ser i feltlommeboka. Over 350 steder er beskrevet, med fine kart, bilder og detaljerte veiforklaringer. Alle landets nyttige fugletårn og observasjonsskjul er selvsagt også med. Skaff deg denne nye utgaven i dag, og fly av sted!